Ulven har en spesiell historie i Skandinavia. En historie om utryddelse, reetablering og spennende økologiske prosesser. I denne animerte serien legger vi ut på en reise for å utforske resultatene av ulveforskning og overvåkning på den skandinaviske halvøya. Ulven har en lang historie i Skandinavia, som startet allerede før menneskenes ankomst, etter siste istid. Med økning i menneskelig bosetting og aktivitet ble sameksistens med ulver stadig vanskeligere, og mennesker begynte å jakte på dem. Beskyttelse av husdyr og konkurranse om viltarter, kanskje kombinert med forfedrenes frykt for dette rovdyret, førte til en gradvis nedgang i ulvebestanden i løpet av 1800-tallet. Utbredelsesområdet flyttet seg lenger og lenger nord. Ulven ble offisielt fredet i 1966 i Sverige og noen år senere i Norge. På den tiden var det bare noen få ulver igjen. I 1978 ble det rapportert om et ulverevir i Nord-Sverige, og i 1983 vandret 2 ulver fra den finsk-russiske bestanden til Finnskogen på grensa mellom Norge og Sverige, hvor de oppfostret et kull med valper. Disse 2 individene regnes som de første grunnleggerne av den nåværende skandinaviske ulvebestanden. I 1991 ble et revir nummer 2 dannet, etter at en tredje immigrant fra Finland-Russland nådde bestanden. Etter denne hendelsen begynte bestanden å øke og utvide utbredelsen. I Skandinavia har ikke ulver lov til å etablere revir innenfor områder med reindrift og frittgående sauer. Som et resultat av disse restriksjonene er den skandinaviske bestanden geografisk isolert fra andre nærliggende ulvebestander. Etter hvert som ulvebestanden begynte å ta seg opp igjen, oppstod mange spørsmål. Med denne bakgrunnen startet et forskningsprosjekt om ulveøkologi i Sverige og Norge i år 2000, som dannet det felles skandinaviske ulveforskningsprosjektet kalt Skandulv. Å fange ville ulver og utstyre dem med halsbånd er en hjørnestein i denne forskningen, noe som muliggjør de detaljerte studiene av ulver som vi presenterer her i denne serien. Hvor etablerer ulver nye revir, og hvilke faktorer driver denne prosessen? Menneskelig aktivitet har stor innvirkning på hvor ulvene etablerer revir. På den ene siden har ulver en tendens til å unngå byer og hovedveier. På den andre siden tilpasser ulver seg mennesker, for eksempel ved å bruke grusveier for å gjøre det lettere å ferdes, spesielt om natten, for å redusere møter med mennesker. Men menneskelig aktivitet er ikke det eneste som påvirker etableringen av ulverevir. Samspill mellom ulver er et annet eksempel. Til tross for at de kan vandre langt, bosetter ulver seg vanligvis i nærheten av andre ulverevir, eller i områder der ulver har hatt tilhold før. Dette er delvis grunnen til at ulvenes utbredelse i utgangspunktet ikke utvidet seg sørover, men forble konsentrert i det sentrale Sverige. Andre arter kan også påvirke ulvens utbredelse. For eksempel, i den tidlige fasen av ulvens tilbakekomst hadde ulver en tendens til å unngå å etablere revir i områder med høy tetthet av brunbjørn. Selv om vi ikke vet sikkert hvorfor, er konkurranse en mulig forklaring, ettersom bjørner ofte er dominante og kan stjele byttedyr drept av ulv. Ifølge beregningen i 2024 til 2025 bestod den skandinaviske ulvebestanden av 70 revir, de fleste av dem i Midt-Sverige. I løpet av de siste årene har imidlertid ulvene spredd seg sørover, noe som skaper nye utfordringer for bevaring og forvaltning av denne bestanden. Se de andre episodene i denne serien for å lære mer om historien til den skandinaviske ulvebestanden. Hvis du vil fordype deg i temaet, finner du lenker til vitenskapelige artikler og andre publikasjoner i beskrivelsen nedenfor.